trickle down this way. Close my tab and hit your play. Nei! Stumble through the swivel gate. Ok. Ok, dere. I dag har vi litt av en ny situasjon. Jeg skal øvelseskjøre for første gang. Jeg gruer meg sjukt, og så har vi jo publikum. Jeg må litt lenger frem. Hvor langt ben har du da? Jeg har veldig lange ben. Måten jeg lever på her er meg bare sjukt ukomfortabel. Så nå kan du trykke inn kløtsjen. Okay. Nei, jeg må ta på beltet. Ja. Jeg tenkte bare du skulle prøve å flytte giret først. Ja, men jeg føler meg litt tryggere. Ja. Og sette giret i fri. Hva er det? Åja, denne. Hvordan er det? Dette er jo girstangen. Okay. Hold kløtsjen inn hele tiden. Ok. Første. Andre. Fri. Første. Er du sikker på å ha den første nå? Ja. Da må vi starte motoren. Hvordan gjør jeg det? Og, ta i. Enda mer? Ja. Sånn. Yes. Blinklyset var slått seg på. Flott. Skru av en kant inn. Ja, da. Slapp av. Så hvis du vil nå, så setter du den i første. Du holder fortsatt inn de to pedallene. Det er aircondition. Så slipper du forsiktig i kløtsjen. Og ikke få angst nå når den begynner å bevege seg. Sånn. Ja. Du kan slippe helt ut kløtsjen nå. Nei. Kjøre bil, du. Så bare sving ned foran her nå, så ikke du... Foran her? Dette var ikke skummelt. Så trykker du inn kløtsjen. Hæ? Trykk inn kløtsjen. Ok. Og så trykker du inn bremsa. Forsikt. Og hva gjør jeg nå? Slipper kløtsjen forsiktig ut. Sånn, ja. Flott! Wow. Ja, men det går bra. Du kan kjøre rundt hvis du vil. Rundt hele rundhuset? Ja. Kanskje du har lyst til å prøve å gire opp i andre gir? Hva betyr det? Hvis du trykker inn kløtsjen nå, så kan du dra den ned i andre. Hva skjer da? Og så tar du den ned i andre. Hva skjer da? Sånn. Oi, jeg glemte at man måtte trykke på den sakte. Kanskje du kan prøve å gire til andre gir på vei tilbake? Ja, men du må si meg hva det betyr. Du skal inn med kløtsjen og slippe gass, men nå kan du svinge først. Men hva skjer når man setter den i andre? Da går det litt fortere. Har du lyst til å gire til andre, eller? Nei. Nei, da bare holder vi oss i første gir i dag. Er det gøy å kjøre bil, Marte? Nei. Jeg må snappe at du kjører bil. Marte kjører bil. Det er fakta. Vi beveger oss fremover. Sakte. Sakte, men sikkert. Det er det som er viktigst. Sikkert. Vi holder oss til første gir i dag. Å nei, fartstumper! Ja, det er bare å kjøre over. Det går fint. Bare kjør. Din bil tåler veldig godt fartstumpe. Oi, oi, oi. Vi beveger oss opp. På 15 kilometer i timen! Hvor kjører jeg? Kjører jeg rett inn her? Nei, ikke her, for da må du over gresset. Du må ut på veien. Så må du passe på at det ikke kommer biler opp enn fra høyre. Du tar inn kløtsjen og bremsa. Ups. Kommer det biler der? Nope. Der? Nope. Nå kan du prøve å starte igjen. Ja. Kom igjen. Oh, jeg glemte at man måtte slippe den der. Der. Ja, det går fint. Bare kjør. Litt fortere, kanskje. Det er ikke skummelt. Jo. Nei. Skal vi gi oss, eller? Det er jo ikke golden hour enda. Ok, nå prøver jeg å kjøre rundt andre vei. For jeg må lære meg å stoppe og se. Nå kan du stoppe. Inn med kløtsjen! Inn med kløtsjen! Inn med kløtsjen! Oh, ja. Ok? Ok. Skal du kjøre mer? Nei. Eller, jeg kan kjøre inn der hvor jeg tenkte vi kan ta bilder. Ja. To the location. To the location. And do the locomotion. Locomotion? Yes. Do the locomotion with me. Sånn, så skal du blinke. Ledig. Der var du for rask. Du starter bilen på nytt. Hæ? Fortsatt for raskt. Holdt du inne gassen litt grann bare? Ja. Nå er du kommet til det stedet ditt. Ditt er helt vanlig. Hæ, hva da? Kom dit der du er nå. Ja. Sving, sving, sving. Jeg svinger! Hva gjør jeg nå?
da. Ja, da svinger du over. Inn her? Nei, over på den. Inn der. Å, ja. Det der er det verste jeg har vært med på. Nå vil jeg bort. Ha det. Ha det. Pass, jeg skal ikke komme bort til det gjerdet strømmer. Tenk hvor morsomt det hadde vært. Ja. Og det var egentlig hele videoen dere, så jeg håper dere likte den, om du gjorde det. Ikke glem å gi den en tommel opp, og i hvert fall ikke glem å abonnere på kanalen min. Dette kommer i en annen video, ok? Ja, det er det. Hungover Sunday love. Come over, no stay love.